I kveld filmmagasinet viet fremtidsfantasier. Helt til slutt skal vi riktig nok se på en italiensk godbit, men ellers blir det mye science fiction denne gang. Og dermed alle dem som ikke utstår raketter og romskip og fremtidsmekanikk herved advart på det aller sterkeste. Vi viser glimt fra disse filmene, fordi mange går og ser romeventyrene hele verden over. Ja, George Lucas' film Star Wars, Stjernekrigen, står fremdeles nest øverst på listen over de filmene som har spilt inn mest penger over hele jorden. På listens tredje plass finner vi del 2 i denne serien. Listen toppes som kjent av E.T., og det jo også en film som har med det ytre rom å gjøre. Nå kommer film nummer 3 i serien Star Wars, og Stjernekrig, det ligger kanskje ikke så langt ute i tiden likevel. President Ronald Reagan har jo på nytt lansert tanken om å flytte forsvarssystemene ut i verdensrommet ved hjelp av strålevåpenteknologi. Tredje film i serien Stjernekrig heter Jedi-ridderen vender tilbake. Her en reklamesmakebit. The next chapter in the continuing Star Wars saga. The battle for freedom rages on. The heart of a hero. The courage of a rebel. The strength of a leader. The loyalty of comrades. The power of the Force. The cunning of the enemy. A destiny revealed. Is Darth Vader my father? A legend fulfilled. An epic of heroes, villains, and aliens from a thousand worlds. It's a trap! The quest continues. The circle closes.